Og nettopp Forbrukerrådet er jo veldig gode på å diskutere nettopp det at forbrukeren skal ha valgfrihet. Og da fant vi ingen bedre enn å utfordre her enn Forbrukerrådet ved dets direktør Randi Fletsland. Vær så god, og velkommen til deg også. Ja, jeg tror ikke vi har like klart syn på dette som forrige taler, for vi er egentlig litt ambivalent til denne type gentesting, enten det nå er privat eller det er offentlig. For på den ene siden så ser vi det kan være fantastiske, positive ting i forhold til å øke livskvalitet, være oppmerksom til bedre helse, for å si det sånn. Men samtidig så er det kjempefarlig, fordi at det kan gi en falsk trygghet, og det kan misbrukes. Så vi er som sagt litt ambivalente. Forbrukerrådet, bare veldig kort, hvordan er det vi jobber? Vi jobber i forhold til de fire forbrukerrettighetene som er internasjonale. Dette er at vi som forbrukere skal ha rett informasjon. Vi skal ha nok informasjon til at vi gjør de valgene som er gode for oss. Så er vi da opptatt av at det er faktisk vi som forbrukere som har retten til å velge. Det er ikke andre som skal velge for oss, men da trenger vi som sagt den informasjonen. Vi har en rett også til å få trygge og sunne produkter og faktisk vite det. Og vi har retten til å bli hørt. Dette er noe vi vil ha, dette er noe vi ikke vil ha. Og det er det vi jobber etter i Forbrukerrådet. Da har vi en visjon som sier at vi gir forbrukeren makt og mulighet til å gjøre gode valg. Jeg kan ikke velge for deg, du må velge selv. Hvis vi går inn på gener. Vi har nå hørt om gen som butikk. Nå har vi hørt ganske mye om det. Men det er klart at her har vi en teknologisk utvikling som går raskere enn vår mestringsevne som forbruker. På den ene siden så har vi enorme muligheter, altså netthandler fjerner alle landegrenser, så vi må forholde oss til det internasjonale samfunnet. Genteknologien er på full fart fremover og gir stadig flere svar, selv om jeg skjønner at det er ikke alle svar som er noe fasit i det. Samtidig så gir det da disse utfordringene, som jeg sier, med mestring. Får vi nok informasjon? Skjønner vi hvordan vi kan bruke disse mulighetene? Tar vi personvern på alvor, og så videre. Så oppfatter jeg at det er mange som er skeptiske til dette med tester på hjemmebruk. Ja, men det finnes jo mye positivt også på tester på hjemmebruk, som faktisk fungerer bra og øker livskvaliteten til enkeltpersoner. Det være seg at du tester deg selv i forhold til insulin, på blodverdier, når du går på blodfortynnende, andre type tester, graviditetstester, og så videre. Og det har gått helt bra. Man var også veldig skeptisk da det ble på hjemmebasis, men nå fungerer det bra som et supplement til at man da bruker helsevesenet som sådan. Men samtidig vi forbrukerrådet oppfatter nok disse gentestene som både mer alvorlige og mer omfattende. Og derfor så er vi ambivalente, og vi synes det er vanskelig å forholde oss til dem. Hvis du kan bruke den til å diagnostisere sykdommer som faktisk gjør at du kan behandles, eller du kan forebygge, er det jo kjempebra. Hvis den brukes på andre måter, så er det litt farlig. Så vi sier her, du bruker den både til å avdekke risiko, sies det. Nå begynner jeg nesten å lure etter forrige foredrag. Og dette her med fastslå opphav og slektskap og så videre, og finne ut hvor man stammer fra, men også dette her med forhold til å se at du er disponert for visse sykdommer, så du må endre din måte å leve på, enten det er kosthold eller det er, ja, andre typer aktiviteter, så ser vi at det kan være bra, men det har en bakside. For det vi lurer litt på er hvilken informasjon gir egentlig en gentest. Vi leste en underkjent tvillingundersøkelse som var gjort på John Hopkins og Harvard, hvor man hadde en forventning om at dette risikobildet ville bli veldig klart og synlig fordi at det var tvillingtest. Og det var veldig nedslående resultater. Fordi at i veldig stor grad så fikk man beskjed om at, altså fikk negative tilbakemeldinger at her er det ingen risiko, samtidig som man visste at risikoen for å få disse sykdommene det var snakk om var mellom 50-80%. Og da lurer man jo litt på, ja, ok, hvilken informasjon har man egentlig fått? Og hva er et negativt svar? Egentlig er det at ikke positivt i øyeblikket, så klarer ikke vi å se at du har den sykdommen, men det kan jo gi en falsk trygghet i forhold til fremtiden, så hvilken nytte har du av det? Og så er det noe med at kroppen er jo i dynamisk bevegelse hele tiden. Det var vel ideen i dag hvor det sto om
en gensykdom som heter RETT, hvor man da hadde fått veldig positive resultater med bruk av omega 3. Altså det betyr at ting vi gjør, eller som du sa at du hadde noen andre gener et annet sted som motvirker, gjør at bildet i kroppen forandrer seg, mens jeg oppfatter at testene er statiske. Det er en øyeblikkstest akkurat nå, sånn ser verden din ut akkurat nå. Så, tja. Og så er det denne her med denne tolkingen som vi har vært innom. Hvis du da får et svar, ja, hvordan skal jeg tolke den? Hvordan skal jeg bruke den som person i forhold til at jeg skal få det bedre? Og hva er nytten? Og hvem eier informasjonen? Jeg tenker at jeg eier mitt DNA. Nå har jeg drukket vann her av et glass, og det har sikkert flere gjort her. Hvem som helst kan ta seg til rette og sjekke mitt DNA. Er det greit? Er det greit? Og hvordan kan informasjonen misbrukes, og av hvem er jo da et viktig spørsmål. Det som er en realitet er jo at vi risikerer en del når vi kjøper disse gentestene til hjemmebruk. Vi vet ikke om vi kan stole på testresultatene, for vi vet faktisk ikke kvaliteten på dem. Vi vet ikke om laboratoriet har gjort ting riktig. Vi vet ikke om de har håndtert på en måte min undersøkelse eller mine elementer på en god måte. Og igjen, når jeg får det svaret, som vi så har vært veldig generelle, da er det ikke så veldig farlig. Hvis du får mer spesifikke svar, klarer jeg egentlig å forstå hva som står der, og klarer jeg å agere på bakgrunn av det. Og så kommer vi på personvern, som jo er kjempeviktig i denne sammenhengen. Jeg har sagt så fint at jeg eier mitt DNA. Og hvis jeg tar en G-test, så får jeg vite noe om meg. Et eller annet får jeg vite. Men jeg får jo samtidig vite noe om mine familiemedlemmer. Enten det er mine foreldre eller det er mine barn. Så er det noe med at ja, kunnskap gir makt. Men klarer jeg som individ å håndtere den kunnskapen på en klok måte i forhold til de andre i min familie som jeg da får en informasjon om? Jeg som en amatør forbruker, klarer jeg å håndtere det på en god måte? Og det som også er litt sånn der tankekors dilemma, synes jeg, det at du får disse hjemmetesting, den øker jo tilgjengeligheten til informasjon. Fordi at terskelen for å gå og få en gentest i det norske helsevesenet er veldig høy, fordi at man får vel stort sett nei, vil jeg tro. Hvis det ikke er spesielle indikasjoner som gjør at det er klokt, så det er ikke noe du gjør bare fordi du synes det er kjekt å ha. Men når du får kjøpt det på nettet, så tror jeg det er mange fler som faktisk kjøper de testene og får den informasjonen, og det er litt på godt og vondt. Og hvordan håndterer man den da? Jeg kjenner jo faktisk til en sak på en som fikk vite at den hadde veldig høy risiko for brystkreft, og valgte faktisk å fjerne begge brystene uten at hun hadde brystkreft fra før. Og det er jo et valg som enhver har, og det kan godt hende at det var klokt, men så tenker jeg, fikk vedkommende nok klok veiledning før det ble gjort. Det var ikke i Norge, vel å merke. Så har vi sikkert noen utfordringer også på lovverket. Nå er det jo sånn som vi sa i sted, at i og med at vi snakker om internasjonal netthandel, og folk med sikkerhet kommer til å fortsette å kjøpe tester, uansett hvor de er fra, uten at man faktisk vet kvaliteten, så er det jo faktisk ikke så viktig hvilke regler vi har i Norge. Vi ser jo det på veldig mange områder, at lovverket for Norge det skapes utenfor landets grenser. Fordi at grensene faktisk blir borte innenfor mange bransjer og mange områder. Og da er det kjempeviktig at vi i Norge påvirker internasjonalt, sånn at vi får gode felles regler som både tar godt vare på forbrukeren, og som også sikrer på en måte kvaliteten i forhold til de problemstillingene og de dilemmaene som vi her møter. Og da er vi litt inne på noe som ble sagt tidligere. Hva kan en forbruker i Norge, om man har fått en sånn grense, hva kan man egentlig forvente av helsevesenet? Kan man forvente en ettersjekk? Kan man forvente en kvalitetssikring? Kan man forvente tiltak på bakgrunn av de funnene? Eller kan man ikke det? Det er jo ting som må avklares. Og dette med informasjonen, hvordan den skal brukes, hvis jeg har tatt en gentest og vet at jeg er disponert for en eller annen kreftsykdom, og jeg kommer til et forsikringsselskap, får jeg da en dyrere forsikring? Er jeg da nødt til å fortelle faktisk at jeg vet om den gentesten? Selv om jeg kanskje også vet at risikoen for at det er feil svar på gentesten er så og så høy.
når jeg sitter hos forsikringsagenten og snakker med en vedkommende om de produktene de har og får et glass vann, kan han teste meg? Er det mitt DNA egentlig? Og kan du faktisk bruke det i rettsvesenet? Det jo farskapstester, skal vi høre om senere. Men det finns jo også andre. Kan man på noen måte bruke det i rettsvesenet? Hvilken posisjon har en gentest eller et funn fra en gentest for meg som forbruker til det jeg velger å bruke den til? Helt til slutt, noen tanker. Nå har jeg på en måte kommet med dilemmaene, og som dere skjønner så har jeg ikke så mange svar. Men bland de tingene som vi er opptatt av, det er i hvert fall at du får europeiske reguleringer, europeiske standarder, så vi går i takt. Kan godt enn de skal være globale, men i hvert fall europeiske. Og en ting som vil gi meg en større trygghet i forhold til kvalitet, er jo at de laboratoriene må være sertifisert, beviselig sertifisert, etter visse kvalitetsstandarder. Så at jeg faktisk kan tro på de svarene som kommer. Og så ser vi også dette med standard og retningslinjer for hvordan man skal bruke testresultatene. Vi ser innenfor finansverden så har det kommet veldig mye reguleringer nå. Hvis du skal ut og kjøpe et spareprodukt, så ligger det nå en del regler som sier at du skal se hva er din situasjon, og så skal du gi råd på hva som er best i forhold til deg. Altså dette med å forstå forbrukeren og råde det som er best for forbrukeren. Kan du klare å få inn den type ting i standarden og retningslinjene på dette her, så vil det også være tryggere for meg som forbruker å forholde meg til denne muligheten. Og så er det jo dette med informasjon hele tiden. Ja, vi kan fortelle deg det og det. Sannsynligheten for at dette er riktig er så stor. Du må på en måte være klar over den risikoen. Så dette med å avklare status på testresultatene, avklare forholdet til helsevesenet, og ha en veldig stor åpenhet rundt disse etiske dilemmaene som på en måte svever litt sånn i bakgrunnen i forhold til alt det vi har snakket om hittil, det tror vi er viktig. Å ha den diskusjonen, derfor er det veldig positivt med dette initiativet nå fra dere, fordi at bevisstheten rundt mulighetsrommet og farene må komme flere til gode. For det er mange forbrukere som sikkert har veldig lyst til å bruke disse, som kanskje allerede bruker det, som ikke er helt klar over hva risikoen rundt det er. Så vi får jobbe videre med saken, og så finnes det vel ikke så mange fasitsvar. Takk for oppmerksomheten. Ja, tusen takk for det. Vi er jo veldig glad for at Forbrukerrådet også engasjerer seg nå sterkt på helsesiden. Det er veldig viktig, for det ser vi jo at forbrukeren er jo mer og mer interessert i å investere i helse og helseprodukter når man får god råd.